Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Først av alt, la meg få si gledelig jul. Så har det vært en spesiell jul, og nå på første juledag så har vi julaften bak oss. Jeg vet ikke hvordan den ble for deg. Den ble gjerne annerledes på et vis. Forhåpentligvis ble den fin. Og nå er vi sammen på et litt underlig vis. Vi er sammen via skjermen. Men likevel så tror vi at ingen av oss er alene. La oss begynne denne julegudstjenesten med å samle oss for Guds ansikt i bønn. Velsignet være du, Gud. Hos deg er livets kilde. Du som lot ordet bli menneske ta bolig blant oss, vi ber deg, la oss som gjeterne ved Betlehem og de vise menn fra østen knele i undring og tilbe Jesus Kristus, som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Helligsom, Gud Fader, miskunne deg. Kristelligsom, Herre Krist, miskunne deg. Kyrie eleison, Helligånd, miskunne deg. Herre, være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som Gud har glede i. Vi lover deg, vi priser deg, vi tilber deg, vi opphøyer deg. Vi hyller deg for din store herlighet, Herre Gud, himmelske konge, allmektige Fader. Vi lover deg, vi priser deg, vi tilber deg, vi opphøyer deg. Herre Gud, sin morgne sønn, Jesus Kristus, Guds lam som har all verdens synder, miskunne deg over oss. Du som sitter ved Faderens høyre, og skrevet i Hebreerbrevet. Mange ganger og på mange måter har Gud i tidligere tider talt til fedrene gjennom profetene. Men nå, i disse dager, har han talt til oss gjennom sønnen. Ham har Gud innsatt som arving over alle ting, for ved ham skapte han verden. Han er utstrålingen av Guds herlighet og bildet av hans vesen, og han bærer alt ved sitt mektige ord. Da han hadde fullført renselsen for våre synder, satt han seg ved majestetens høyre hånd i det høye. Slik ble han mye større enn englene, for det navnet han har fått i arv er så mye større enn deres. Sønnen står over englene. For aldri har Gud sagt til noen engel, «Du er min sønn, jeg har født deg i dag», eller
som det også står, «Jeg vil være far for ham, og han skal være sønn for meg.» Og når han på nytt fører den første fødte inn i verden, sier han, «Alle Guds engler skal tilbe ham.» Slik lyder Herrens ord. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. I begynnelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham. Uten ham er ikke noe blitt til. Det som ble til i ham var liv. Og livet var menneskenes lys. Lyset skinner i mørket, og mørket er ikke overfunnet det. Et menneske sto frem, utsendt av Gud. Navnet hans var Johannes. Han kom fra vitne. Han skulle vitne om lyset, så alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Og det sanne lys, som lyser for hvert menneske, kom nå til verden. Han var i verden, og verden er blitt til ved ham, men verden kjente ham ikke. Han kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Men alle som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De er ikke født av kjøtt og blod, ikke av menneskers vilje og ikke av manns vilje, men av Gud. Og ordet ble menneske og tok bolig blant oss. Og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Slik lyder det hellige evangeliet.
Jeg savner snø. Når jeg var liten, så var det noe av det viktigste i jula at det kom snø. Jeg husker på julaften. Stod opp, kunne pile bort i vinduet for å se, har du snødd i natt? Gjerne nysnø, det var best. For det ble det hvitt og lyst, og så var det klart til Walt Disney, kavalkaden, den var kjempeviktig. Tre nøtter til Askepott, den skulle mine søstre se. Men snø, for meg, det var viktigst. Og i år nå her i Lillestrøm, så synes jeg det fint lite snø. Det mørkt, det vått, det soggy, det litt småtrist. Jeg savner snø. Det rart med det. Jeg har jo hørt mange forelesninger og kloke folk opp igjennom som har prøvd å lære meg ting, og jeg har glemt så mye. Du har det kanskje sånn at jeg har lært mye på skolen, men swish, så var det borte. En av de forelesningene som jeg faktisk husker fra da jeg studerte teologi, studteol, som det heter så vakkert, det var da en som het Peder. Og hans forelesning handlet om snø. Kanskje er det derfor jeg husker den. Dette er tilbake på 90-tallet. Jeg studerte på det teologiske menighetsfakultetet, og Peder, han var en professor som så akkurat ut som en professor. Du trodde han var født med en kontorveske under armen. Han var født til å sitte bak et tastatur, på et kontor med masse bøker. Det var fort gjort å tenke at Peder kunne være en litt sånn professortype. Og jeg husker da jeg skjønte at denne professortypen også var noe mer. Det er forresten alle mennesker. Alle mennesker er jo mer enn det vi ser. Vi vet det jo, men glemmer det ofte. Da jeg skjønte at Peder også var hjortejeger, så var det en sånn, la meg følge litt med når Peder skal forelese. Og så var det dette med snø. For det spiller faktisk en viss rolle i denne lille fortellingen jeg nå skal fortelle. Peder fortalte om første gang han var på hjortejakt. Det var på Vestlandet. Og han var med en kompis, og dette var sent på høsten mot juletider. Og Peder var ny i faget. Han visste ikke så mye om hva de egentlig så etter, hvordan jakter du hjort. Men det var nå kommet nysnø, og vennen han sa at nå går vi og ser etter spor. Spor i nysnøen, da er vi on track. Da vet vi hvor vi skal. Og for Peder så var det ikke helt godt å vite liksom, hva slags spor de så etter. Men på et tidspunkt så sa kompisen, du, nå er vi her. Disse sporene skal vi følge. Og Peder fortalte at for han så var det ikke godt å vite at det var disse sporene de skulle se, og at det var de som kom til å lete etter det de var på jakt etter. Han bare ante disse sporene. Og de pirra nysgjerrigheten, og han begynte å bevege seg i retning sammen med kompisen. Det første poenget til Peder i denne forelesningen, det var jo da følgende. At for mange mennesker så er bildet av Gud, ja, det kommer vi kanskje tettest på i naturen. Vi aner spor, som om noe har vært på ferde. Et vesen, men vi vet ikke helt hva. Kanskje er du på fjellet. Kanskje går du på ski. Eller kanskje er det en himmel full av stjerner. Eller kanskje er du på havet. Eller i skogen. Og så tenker du at det må da være noen som står bak. En kraft, et vesen. Vi ser sporene. Men hvem har satt sporene? Og så gikk Peder videre, for det var jo det de gjorde. De gikk, de var jo på jakt. Og de fulgte sporene. Og på et tidspunkt så kommer de helt inn på hjorten. Den som har satt sporene. Og dette var jo poenget til Peder, det teologiske poeng, om du vil. At vi mennesker, vi aner at det kanskje finnes en Gud, en skaper, men hvordan Gud er, hva slags vesen det er, si det. Men Jesus, sa Peder, har vi sett hjorten. At Jesus har vist oss Guds ansikt. Gud er fortsatt et mysterium, mer enn vi kan få inn i våre hoder. Gud er alltid større. Semper major, som det heter på latin, alltid større. Men Jesus Kristus har Gud vist
hvem han er. En Gud som kommer oss i møte, som vil være oss nær, dele våre kår, dele våre liv, uavhengig hvor de er, om vi er unge eller gamle, uavhengig hvor vi befinner oss på kloden, så vil han være oss nær. Og det er det vi feirer i jula, at Gud ble menneske, at han tok bolig iblant oss, at han deler våre kår nå, at den som en gang kom, også skal komme igjen og sette alt og alle fri. Så gledelig jul. Uavhengig hvordan vi har det, uavhengig hvor mye julestemning eller snø det er utenfor trærne våre, uavhengig om vi får gått på ski eller hva du nå drømmer om i jula, så feirer vi noe som er større enn oss. En som er nær oss nå. Og ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Thank you.
dag på juledag så bruker vi Nikenum. Vi tror på en Gud, den allmektige Far som har skapt himmel og jord, alt synlig og usynlig. Vi tror på en Herre, Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, født av Faderen før alle tider, Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av sann Gud. Født, ikke skapt, av samme vesen som Faderen, ved ham er alt blitt skapt. Og for oss mennesker og til vår frelse steg han ned fra himmelen. Og ved den hellige ånd av Jomfru Maria ble han menneske av kjøtt og blod. Han ble korsfestet for oss under Pontius Pilatus, led og ble begravet. Oppstod den tredje dag etter skriftene, for opp til himmelen, sitter ved Faderens høyre hånd, skal komme igjen i herlighet for å dømme levende og døde, og hans rike skal være uten ende. Vi tror på den hellige ånd, som er Herre og gjør levende, som utgår fra Faderen og Sønnen, tilbes og æres sammen med Faderen og Sønnen, og som har talt gjennom profetene. Vi tror på en hellig, allmenn og apostolisk kirke. Vi bekjenner en dåp til syndenes forlatelse, og venter de dødes oppstandelse og et liv i den kommende verden. Amen. På nyttårsaften kan vi følge midnattsgudstjeneste i kirken, og det gjør vi slik som det nå en gang er blitt digitalt. Enten på Facebook, slå på Lillesø menighet, eller på YouTube. Og sendingen er tilgjengelig hele dagen. Det er mulig å gi en gave til menighetens arbeid. Det gjøres ved å vippse. Nummeret er 13204. Vi takker for gaven.
For Herre Jesus Kristus sier, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, og av hele din sjel og av all din forstand. Dette er det første og største budet. Men et annet er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og be om tilgivelse. Gud, vær meg nådig. Jeg har syndet mot deg og sviktet min neste, med tanker og ord, med det jeg har gjort og med det jeg har forsømt. Tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte, og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ånd. Amen. Vi ber om velsignelse. Velsignet være ditt rike, Fader, Sønn og Hellig Ånd, nå og alltid og i evighet. Amen. La oss be i fred til Herren. Herre, miskunne deg. Om fred fra det høye og frelse for vår sjel, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. Om fred i hele verden, om samhold i Guds hellige kirke, om alles enhet, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. For dette hellige hus, og for dem som trer inn i det med tro, ærbødighet og Guds frykt, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. For hele Guds folk, for alle vår kirkes tjenere, for våre prester og vår biskop Atle, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. For Lillestrøm by og for alle land og steder, og for de troende som bor der, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. Om tjenelig vær, om rikelig grøde på jorden, om fredelige tider, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. For dem som ferdes til sjøs, på land og i luften, for de syke og dem som lider, for fanger og deres frels, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. At vi må bli befridd fra all trengsel, vrede, nød og fare, la oss be til Herren. Herre, miskunne deg. Hjelp oss, frels oss, miskunn deg over oss, og vern oss, Herre, i din nåde. Herre, miskunne deg. La oss komme dem i hus som var trolike til døden, så vi overgir oss selv og hverandre og våre liv til Herren Jesus Kristus. Ja, til deg, vår Herre. For seieren, æren og makten tilhører deg, Fader, Sønn og Hellig Ånd, nå og alltid og i evighet. Amen. La oss be den bønn som Jesus har lært oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgi våre skyldnere. Og la oss ikke komme inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.
Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. Amen.